NRK har hatt stor suksess med serien Anno, der 14 deltakere bor i en liten bygård i Bergen, sånn som det var i 1764. Serien har blitt spilt inn en ny sesong av, med noen små forandringer. Vi skal få en liten smakebit her. 14 deltakere skal reise tilbake i tid. I et inngjæret område utenfor Lillestrøm står tiden stille. Der skal deltakerne leve i året 1999. Deltakerne har nå levd i 1999 i snart 2 uker. Mange har falt fra, men dere sitter altså igjen. Jonathan, du har vært svennelærling denne uken. Det innebærer at du har måttet lære deg et fag tidstypisk for 1999-perioden. Ja, jeg fikk i oppgave å lære meg faksmaskin. Men hva er det liksom? Er det en telefon, eller er det en printer, eller er det en scanner? For du må legge inn, og så må du ringe opp, og så sende. Jeg skjønner ikke hva det er, så jeg klarte ikke å få det til. Rett og slett. Hva med Tamagotchen din? Nei, den døde jo nå. Det betyr at du ikke får med deg noen Buffalo-sko til finalen. En som derimot har klart ukesoppdraget sitt, det er deg, Skjold. Yes. Hvordan har det gått? Jeg skulle lage langpannepizza. Akkurat slik som de lagde på 90-tallet. Og bunnen er ordentlig halvferdig og myk? Den er skikkelig halvmyk. Akkurat sånn som det skulle være. Og for det så får du 2 POG til. Du er nå oppe i 43 POG og 4 slammers. Du leder veldig suverent. Rita, da Tande P kom til gars, så fikk du en fotballkortperm med beskjed om å samle hele Leeds United. Hvordan har det gått? Det har jeg klart. Og jeg har til og med skaffet Alf Inge Haaland. Alfing Haaland er ikke den letteste å få tak i, men du klarte det altså. Ja. Det betyr at du får en overraskelse denne uken. Den lyden var lyden av personsøkeren din, som det nå står et nummer på. Det er nummeret til typen din, som du kan ringe på denne røde fasttelefonen bak her. Fett, fett, fett. Hallo? Ja, hei, det er meg. Det er helt grusomt å være. Jeg somner så fælt, liksom. Mot i brøstet står på hele tiden. Det er bare helt... Hallo? Ja, da er det noen som skal bruke ISDN i overetasjen, så samtalen ble dessverre brutt. Åh. Var det spa å snakke med typen din, Rita? Det var skikkelig smø. Da er det tid for tvekamp. Nina og Jonathan, dere klarte ikke ukesoppdragene deres. Vennligst ta et steg frem. Unforgivable sinner av Lene Marlin var en farsott i 1999. Ukens tvekamp er hvem kan den første tekststrofen best? Nina, du begynner. Can I lose a sense of time? Det er helt korrekt. Nei. Jonathan, ingen vet hvordan den teksten egentlig går. Ja! Gratulerer! Ja! Nina, ta farvel med de andre. Er du greit? Det var alt vi hadde her i Anno for i dag. Neste uke så kommer Tore Ryen og Gro Harlem Brundtland for å lære oss Macarena. Heng med da!